Dette blir veldig mye av gaten. Det var kul. Det var kul. Altså Markus har 3. Han har det håret, han. Ja. Det var godt. Freckles. Kan du slutte å si det? Ok. Den var kul. Det var kult. Du har en sånn. Cash. Du, vi er nesten helt like. Så jeg håper dere likte denne lille videoen. Så ha det bra. Det var bare ikke noe.